I dag skal dere få se en hårfrisyre som er perfekt for Valentine's Day, kjempesøt og romantisk. Jeg håper dere liker videoen, og hvis dere vil se hvordan dere får hårfrisyren, så fortsett å se på videoen. Så start med ditt naturlige hår. Ja, mitt er veldig crazy, jeg vet det. Og så tar jeg en hårbørste og bare børste gjennom det, sånn at det ikke kom noe floker eller noe i det. Og så tar jeg litt tørr shampoo for å gi litt mer volym og tekstur, før jeg begynner å krølle det. Da tar jeg krølltangen min fra OBH Nordica. Og ja, viser den frem litt først, kanskje. Ja da. Så deler jeg håret mitt i to seksjoner. Tar en liten hårdel. Spinner håret rundt krølltangen. Og la det sitte der for ca. 6-8 sekunder. Og så slipper de ned og får en fin liten krøll. Så igjen, jeg tar en liten bit, finner den rundt krølltangen, holder den for noen sekunder, og slipper. Da skal jeg bare gjøre det i speed, sånn at det går mye fortere å se på videoen. Oh, you see that skin? It's the same she's been standing in since the day she saw him walking away. Now she's left cleaning up the mess he made. So fathers, be good to your daughters. Daughters will love like you do. Girls become lovers who turn into mothers. So mothers, be good. Så nå har jeg krøllet håret nede, og nå tar jeg håret som er oppe. Og den speed-knappen funker ikke her, så jeg har bare kuttet det litt opp og ja, hoppet litt sånn, men jeg håper det går greit uansett. Dere forstår jo hvordan dere gjør det, så ja. Ferdig med å krølle håret mitt, så tar jeg bare fingrene lett gjennom det, bare for å gjøre krøllene litt løsere, og ikke så stramme. Så tar jeg en hårstrikk, og samler håret mitt i en lav hestehale. Og jeg liker denne hårstilen best når du har hår i midtskill. Så ja, du kan velge om du vil ha det sideskill eller midtskill, men jeg liker å ha det i midtskill. Så da fester jeg bare håret mitt i strikken, eller fester strikken rundt håret. Og løse litt på hestehalen. Så tar jeg noen biter ut foran. Bare for å gjøre det litt mer løst og ikke så stramt. Så tar jeg krølltangen min igjen og bare går over de sånn at de er litt krøllete og fine. Nå tar jeg og samler alt håret mitt opp, og fester det med fliseklemmer. Du kan gjøre det her så løst eller stramt du vil. Jeg liker å ha det veldig løst, og at noen deler dette ut og sånn. Dette gjør at krøllete hår får veldig sånn fin effekt i denne hårfrisyren da. Så du bare fester det med så mange fliseklemmer jeg trenger. Og så er du egentlig ferdig. Just like a maze, where all of the walls are continually changed. Dette her er selvfølgelig helt valgfritt, men hvis du vil, så kan du sette i en søt liten blomsterklype eller et eller annet som gir en liten ekstra touch i håret. Så da håper jeg at du likte videoen, og til å snakke med deg senere. Ha det bra!
got nothing to do with me.